Da hilser vi hverandre denne lørdagskvelden med shalom. Det er godt å være samlet i Jesu navn enda en gang. Og her på Å bedehus så har det blitt mange møter for meg gjennom årene, så jeg har kommet ut av tellinga når det gjelder mange år jeg har vært her. Men det som har vært felles for alle disse årene er at på lørdagskvelden så har det vært åresalg, og så har det vært innsamling til Israel, og midlene som har kommet inn da har gått uavkortet til arbeidet i Israel. Og så er det jo alltid så hyggelig å bo her hos familien Foss. Jeg kjenner ikke noe bedehus i landet som har så kort navn. Å bedehus. For de vil jo gjerne ha emner av meg. Helge ringer meg i god tid og avtaler, og så vil de ha emne for hver kveld. Og jeg har jo lyst hvert eneste år å tale om «Å, du og du». Eller «Å, hvor Gud har vært god imot meg». Men det er spesielt dette med profetordet vi stanser for. Og i kveld så er emnet «Israels samling og gjenreising». Og da skal vi lese et viktig avsnitt fra profeten Esekiel. Vi skal slå opp der i kapittel 37 og lese de 14 første vers. Herrens hånd kom over meg og førte meg ved Herrens ånd ut og satte meg ned midt i dalen. Den var full av ben. Han førte meg rundt omkring dem, og se, de lå der i store mengder utover dalen, og de var helt tørre. Han sa til meg, menneskesønn, skal disse benene bli levende? Jeg svarte, Herre, Herre, du vet det. Da sa han til meg, profeter om disse benene og si til dem, dere tørre ben, hør Herrens ord. Så sier Herren, Herren til disse benene, se, jeg lar det komme ånd i dere, og dere skal bli levende. Jeg vil legge sener på dere og la det komme kjøtt på dere, og dekke dere med hud og gi ånd i dere, og dere skal bli levende, og dere skal kjenne at jeg er Herren. Og jeg profeterte slik som det var befalt meg, mens jeg profeterte hørtes det en sterk lyd. Det ble en larm, og benene nærmet seg til hverandre, hvert ben til sitt ben. Og jeg så og se, det kom sener og kjøtt på dem, og utenpå ble de dekket av hud, men ånd var det ikke i dem. Da sa han til meg, profeter og tal til ånden. Profeter, menneskesønn, og si til ånden. Så sier Herren, Herren, kom du ånd fra de fire vinder, og blås på disse drepte mennene, så de kan bli levende. Jeg profeterte slik som han hadde befalt meg, og ånden kom i dem, og de ble levende og sto opp på sine føtter, en meget, meget stor hær. Og han sa til meg, menneskesønn, disse benene er hele Israels hus. Se, de sier, våre ben er tørket inn, og vårt håp er gått til grunne, vi er fortapt. Profeter derfor og si til dem, så sier Herren, Herren, se, jeg åpner deres graver, og lar dere, mitt folk, stige opp av gravene, og jeg fører dere til Israels land. Og dere skal kjenne at jeg er Herren, når jeg åpner deres graver, og lar dere, mitt folk, stige opp av gravene. Og jeg vil gi min ånd i dere, og dere skal bli levende, og jeg vil bosette dere i deres land. Dere skal kjenne at jeg, Herren, har sagt det, og at jeg også vil gjøre det, sier Herren. Det står mye om Israel i Bibelen. Og Israel, det er jo både et folk, og det er et land. Og folket og landet er veldig nøye knyttet sammen. Det hører sammen.
Og det ser vi jo så tydelig for 4000 år siden, når Gud kaller Abraham ut ifra hedenskapet i Ur i Kaldea, og fører ham til det lovede landet. Så kommer han, vet vi, til å begynne med, ikke helt til det lovede landet. Han kommer først til grenselandet Karan, og så blir han der en tid til hans far er død, og så blir det oppbrudd fra Karan, og så kommer han endelig til Kanans land. Da var han blitt 75 år gammel, og så drar han gjennom landet, og det første stedet han da kommer til er i Sikhem, en av de eldste byer vi kjenner til i Israel. Og der slår han seg ned i Mores terebintelund, og så påkaller han Herren. Og der i Mores terebintelund så kommer Herren, og så åpenbarer han seg for Abraham, og så sier han til ham, din ett vil jeg gi dette landet. Det er en presang, en gave som blir overlevert i Sikhem fra Gud og til denne stamfader Abraham. Han og hans etterkommere skal få dette landet ifra Gud. Og siden kommer jo El Shaddai, Gud den allmektige, og sier du skal få det til en evig eiendom. Og på Moria så kommer Gud, og så sverger han på at dette er sikkert og visst det han har sagt til Abraham. Så både ved Guds løfte og ved Guds ed så har dette utvalgte folket fått denne gaven ifra Gud. Men så kjenner vi til Israels 4000-årige historie, og så vet vi alle sammen at ved flere anledninger så har folk og land vært adskilt. Det har ikke vært forenet slik som Gud egentlig hadde tenkt. Og grunnen til det ligger ikke i Gud, for Gud har hele tiden vært den uforanderlige. Han er alltid den samme, alltid den konstante. Men det var det folket han hadde utvalgt seg, som ikke alltid var det samme. Og dette hadde Gud talt til dem om. Han sa gjennom Jesaja at dersom dere er villige og hører, ja, da skal dere ete av landets gode ting. Men hvis dere er uvillige og gjenstridige, så kommer dere til å bli fortært av sverdet. Derfor er det å høre, det er veldig viktig. Det er viktig for oss som er her denne lørdagskvelden at vi hører på han som taler til oss, han som bor i det høye og det hellige. Han har noe å si til menneskene i dag som på Abrahams tid, og vi blir frelst ved å høre. Er du klar over det? Vi blir ikke frelst ved å gjøre, for det som skal gjøres, det er gjort. Men vi blir frelst ved å høre. Troen kommer av forkynnelsen som vi hører, og forkynnelsen som vi hører ved Kristi ord. Og noe av dette har Israels folket også fått høre om. Derfor har de jo dette i sin trosbekjennelse, som de religiøse israelitter siterer både morgen og kveld. Hør Israel, Herren er vår Gud, og Herren, han er en. En må høre. For å leve lenge i det gode landet som Gud ga som presang til sitt folk. Og derfor vet vi at Gud måtte oppdra dem når de var gjenstridige, så han måtte sende dem bort ifra det landet. Og han gjorde det ikke på grunn av hat, men han gjorde det på grunn av kjærlighet. Han ville oppdra sin sønn Israel, så det ble et lydig folk. Det er jo sånne barn vi gjerne vil ha også, er det ikke det da? Vi vil ikke ha gjenstridige
sønner og døttere, men vi vil ha lydige sønner og døttere. Vi ligner på Gud. Vi er skapt i Guds bilde, og sånn ville Gud ha det med Israel også. Derfor sendte han dem av gårde. Vi vet han sendte de 10 stammene som bodde i nord. De var mest gjenstridige, så dem sendte han først av gårde. Og det var i 722 før Kristus, så sendte han dem til verdens rike Assyria. Og siden så måtte han behandle de i sør på samme måten. Da sendte han 2 av stammene av gårde, og det var 3 deportasjoner bort til Babylon. Det var i 605, det var i 597, og det var i 586 før Kristus. Og så vet vi rent historisk at det kom en dag da alle de 12 stammene ble sendt av gårde. Og det var det Jesus selv som hadde varslet. Da hadde Gud talt til dette folket mange ganger og på mange måter, og til sist så talte han til dem ved sønnen. Og hva sa sønnen til dem som sto midt iblant dem? Jo, han sa: dere skal falle for sverds egg, og dere skal føres som fanger til alle folkeslag. Gikk Jesu ord i oppfyllelse? Ja, det gikk akkurat sånn som han hadde sagt. I årene 66 til år 70 etter Kristus så finner den romerske krigen sted. Over 1 million jøder dør i den krigen. Og i 135 etter Kristus, ved keiser Hadrian, så spres hele tolvstammefolket ut over hele verden. Så når Jesu bror skriver sitt brev i Nytestamentet, Jakobs brev, så skriver han til de 12 stammer som er spredt omkring i landene. Hva var det som skjedde? Messias hadde vært der. Redningsmannen hadde utført storverket midt iblant dem, men han ble en snublestein og en anstøtsklippe for dem. Så folk og land ble skilt fra hverandre. Det var noe av dette Esekiel også opplevde. Han ble bortført til Babylon under den andre bortførelsen. For han fikk en oppgave av Gud i det fremmede landet. Han var egentlig prestesønn, denne Esekiel. Det er et flott navn. Han har Gud integrert i navnet sitt. Det slutter med EL, og det er jo en kortform til Elohim, det første navnet på Gud i Bibelen. Så han hadde med Gud å gjøre, Esekiel, og tanken var jo egentlig at han skulle bli prest som far sin. Men Gud hadde andre planer. Han skulle bli en profet. Han skulle bli Guds munn blant de bortførte. Og så slår han seg ned ved Kebar, forteller Bibelen. Det var en kanal som gikk mellom Eufrat og Tigris. Der slo han seg ned, og der møtte Gud ham gjentatte ganger. Herrens ånd kom over ham, og han fikk syner fra den høyeste. Du skjønner, Gud kommer til oss på forskjellige måter. Noen hører at Herrens ord kommer til dem, andre får spesielle drømmer, syner og åpenbaringer. Og det var på den måten han kom til Esekiel, for Gud har talt mange ganger og på mange måter. Og når han er der ved Kebar, så får han domssyner som forteller hvorfor folket hans er havnet i Babel, men han får også trøstesyner som forteller at det blir en fremtid for dette folket. Det er ikke ute med dem. Enda når han får dette synet som vi har lest her i kveld, så virker alt så håpløst. Han ser en dal. Det er ikke Lyngdal.
Det er Tørrbendalen han ser. Og han ser ut over Tørrbendalen at det ligger knokler hulter til bulter. Det var ikke en sånn vanlig gravlund som han så i synet sitt, men det var en slagmark. De var herjet, de var forkomne. Det var noe av det synet Jesus så også når han var midt iblant sitt eget folk. Han ynkedes inderlig, står det, for de var herjet og forkomne. De var som får uten hyrde. Det var noe av det samme som Esekiel opplevde i sin tid. Og så får han en forklaring av Herren på dette synet som han har fått. Hva er det står her? Våre ben er tørket inn, og vårt håp er gått til grunne. Vi er fortapt, står det. Og dette her, det gjelder ikke bare de to stammene som han var bortført sammen med, men det gjelder hele tolvstammefolket. Det skjønner vi, for det står at det du ser, Esekiel, det gjelder hele Israels hus. Og da kunne vi jo begynne å lure på, når det gjelder hele tolvstammefolket, hvordan skal det da gå med dem? Jeremia, han ser noe av det samme. Han var en samtidig profet med Esekiel. Han var ikke bortført til Babylon. Han virket i Jerusalem. Hvilket budskap var det Jeremia brakte ut til folket? Jo, det var dette budskapet. Israels hus, Judas hus, har vært troløse mot meg, sier Herren. Altså både de i nord og de i sør, alle sammen har vært troløse imot meg. Hva da? Er det da noe håp? Ja, sier Jeremia. Ja, sier Esekiel. Det er håp for de troløse, fordi det er en som er trofast, som aldri er troløs, som aldri svikter, men som du alltid kan stole på. Og hvem er det? Jo, det er han som har utvalgt Israel. Og det er han som har skapt oss mennesker. Og det er han som opprettholder hele verden. Han er trofast. Jeremia, han sier det på denne måten. Du kjenner dette skriftordet. Vi siterer det ofte i møtene fra Jeremia 29. Jeg vet de tanker jeg tenker om dere, sier Herren. Fredstanker og ikke tanker til ulykke. Jeg vil gi dere fremtid og håp. Gud vil gi oss noe. Det er nåde. Det er altså ikke noe vi fortjener, men det er nåde. Og det er det samme vi møter i Esekiels profeti. Han bærer dette budskapet frem fra Herren. Se, jeg vil gi min ånd i dere, og jeg vil gjøre dere levende. Ser vi her i kveld at Israel er et demonstrasjonsfolk for oss alle sammen? Har vi sviktet? Ja, så absolutt. Har vi vært troløse? Ja, så absolutt. Kan vi frelse oss selv? Slettes ikke. Men det er en som kan, og det er en som vil. Han vil gi fremtid og håp. Det er nådens Gud som åpenbarer seg, og som trøster sitt folk med de mange trøstesynene som han fikk der borte i Babylon. Og på hvilken måte er det så Gud vil gi fremtid og håp? Jo, han vil gjøre det ved å samle det folket som han har spredt. Det var budskapet han kom med til Jeremia.
Hør Herrens ord, alle folk. Rop det ut til de fjerne kyster. Og si at han som spredte Israel, vil samle det og vokte det som en hyrde vokter sin flokk. Det skal ropes ut på sørlandskysten også. Det er fjerne kyster sammenlignet med Jerusalem, der hvor Jeremia var. Sørlandskysten trenger å høre at Gud er historiens Gud. At Gud ikke har glemt Israel. Om de har glemt han ved gjentante anledninger, så har han ikke glemt dem. Han vil så gjerne samle dem. Og det er akkurat det samme synet som Esekiel får av disse tørre ben i dalen. Han ser at bena nærmer seg hverandre. Han ser det kommer sener på dem. Det kommer kjøtt på dem, det kommer hud over det hele, og til slutt så kommer det ånd i alt sammen, og så reiser alle disse knoklene seg i dalen, og så blir det til en meget, meget stor hær. Det var litt av et syn. Det måtte ha gjort et dypt inntrykk på Esekiel å se at så nådig og så barmhjertig er Gud. Det er derfor jeg ikke er ute med oss her i kveld heller. For skulle vi fått etter det vi fortjente, så hadde det vært ute med oss alle sammen. Alle har syndet og står uten ære for Gud, men på grunn av Guds miskunn så er det ikke ute med noen av oss. Og sånn er det også med Israel. Det er ikke på grunn av deres prektighet at de er utvalgt av Gud. Nei, utvelgelsen av Israel er nådens utvelgelse. Og er det av nåde, da er det ikke mer av gjerninger. Og ellers så blir nåden ikke lenger nåde. Så når jeg tenker på Guds handlemåte med Israel i historien, så lærer jeg mest om Gud, jeg. Jeg lærer at han er trofast. Han sover ikke, han slumrer ikke, han er virkelig en trofast Gud som ikke lyver. Og han bruker hvem han vil i historien for å gjennomføre sin plan. For han vil så gjerne samle. Han vil ikke at hans folk skal være et adspredt folk, men han vil at hans folk skal være i det gode landet som flyter med melk og honning. Ja, han sa jo det til dem, at hvis dere hører på meg, så skal dere leve lenge i det landet. Og så ser vi jo at han fører dem til det landet i våre dager. Det er nåde. Det er bare nåde at de kommer til Israel. De kommer ikke til et annet land, sånn som politikerne har tenkt gjennom historien, for noen tenkte jo i sin tid at Uganda i Afrika kan passe for jødene. Men det er ikke dit de føres. Og de føres heller ikke til Alaska, slik som han Ahmadinejad i Iran foreslår i våre dager. Det er ikke dit de kommer, men han fører dem til Israels land. Han åpner deres graver, og han lar dem stige opp, og så fører han sitt folk til det landet som han ga deres fedre. Jeg synes det er så herlig dette uttrykket som nevnes her flere ganger. De stiger opp. Det er alia det. Og Arild, han sender brev hver uke, og han forteller at i det året så gjorde den karen alia til Israel, og i det året så gjorde hun alia til Israel. Det er oppstigning. De har steget opp ifra hedningefolkene. De har vært bortgjemt over hele verden. Det er som Israel forsvant når de ble adspredt, men Gud så hvor de var alle sammen, og så lar han altså tolvstammefolket stige opp ifra sine graver.
Og da bruker han hvem han vil for å gjennomføre denne planen. Han bøyer kongers hjerter som vannbekker. Han bruker venner av Israel, og han bruker fiender av Israel for å gjennomføre dette. Og vi som er her i kveld, vi kan virkelig se Guds finger i historien. Hvordan han brukte en kar som het Theodor Herzl. Han skrev denne boka, Der Judenstat, om Israels hjemvending til løfteslandet. Og hvordan denne karen sammenkalte en sionistkongress i Basel i 1897. Gud brukte han. Det ble satt noe i gang. Og så ble det en dominoeffekt av dette. Så 20 år etter så er det en utenriksminister i England som heter Arthur James Balfour. Han kommer med en erklæring som vi da kaller Balfour-deklarasjonen, at jødene, de skal få Palestina som et protektorat, som et hjemland under britenes styre. Så skjer det. Og så går det 30 år igjen, og så er disse spørsmålene oppe i De forente nasjoner, og så er det en nordmann som er generalsekretær i de dager, og han heter Trygve Lie, og så rører Gud ved hans hjerte, slik at 14. mai 1948 så leses uavhengighetserklæringen opp i Tel Aviv. Israel dukker igjen opp på kartet og er en stat. Hva er dette for noe, venner? Det er oppfyllelsen av Guds ord. Og det er et vitnesbyrd om at Gud, han overstyrer alle begivenheter i historien. Det er ikke statsmennene, skjønner du, som har det endelige ordet, men det er han som sier, jeg er den første, og jeg er den siste, jeg er begynnelsen, og jeg er enden. Det er han som har det avgjørende ordet i historien. Så lar han dette folket komme fra alle de fire verdenshjørnene. Vi ser det i vår tid. Jesaja 43 er her et veldig viktig kapittel. Jeg samler min ett fra Østen, står det. De har kommet fra India nå i senere år, fra Manasses stamme, så har de strømmet til Israel. Og jeg lar dem komme fra Vesten, sier han også. Svært mange jøder har vært argentinske jøder nå i senere år. Og så har Gud henvendt seg til Norden. Og så har han sagt, gi dem hit. Jeg tror han sa det spesielt i 1989. Da var det han Mikhail Gorbatsjov, vet du, som var leder i Sovjetunionen. Han med den store føflekken, vet du. Du har sett han. Han lever ennå. Han var ved innsettelsen av Putin her om dagen. Hans hjerte ble bøyd slik at det ble åpnet for jødene fra landet i nord. Det var Gud som kommanderte og sa, gi dem hit. Gud kan noe annet enn å bøye teskjeer, vet du. Det var det han Uri Geller holdt på med det. Så folk i Norge syntes det var noen veldige saker å bøye teskjeer. Men det er ingen hensikt i å bøye teskjeer, men å bøye hjerter er det hensikt i. Og han har bøyde Mikhail Gorbatsjovs hjerte slik at Guds eget profetord kunne oppfylles. Og på ett år så kom det over 200 000 jøder fra det tidligere Sovjetunionen i 1991. Det var et stort under. Og så har Gud også talt til Syden, Østen, Vesten, Norden og til Syden. Og vet du hva han har sagt til Syden? Han har sagt, hold dem ikke tilbake. Og det ordet som er brukt for Syden i profeten Jesaja, det er ordet Teman, og det er det gamle navnet på Jemen. Og noen måneder i 1949
Og 1950 så var det 49 000 jemenittiske jøder som kom til Israel. Og de kom flygende til det landet. De visste ikke hvor landet lå hen. De hadde ikke greie på geografi. Men de visste bare at en dag så skal vi oppleve det som står i de hellige skrifter. Vi skal være der hvor våre fedre var. Og sånn kommer de til Israel i dag. Mange av rabbinerne, de har sagt at Israel må vende om før de kan komme til landet sitt. Men det sier faktisk ikke Bibelen. Så det er ikke rabbinernes fortolkninger som oppfylles i våre dager, men det er profetordet selv som oppfylles i våre dager. Hva sier profeten Jesaja? Han sier, før frem et blindt folk som har ører, men ikke hører, og som har øyne, men ikke ser. Det er det Gud gjør i dag. Så de aller fleste jøder som kommer til Israel i dag er sekulære jøder. Men øynene skal åpnes. Det skal skje noe mer i Israel enn at han samler dem i landet. Han skal åpenbare seg for dette folket. Og Arild Frøytan er en av disse som et kvart århundre har vært med på å oppfylle profetordet. For det står at vi som er av hedensk ett, vi skal få være med og bringe jødene hjem. Ja, men kan ikke Gud gjøre det da, sier du? Ja, det er ikke sånn han gjør med evangeliet. Han bruker oss som sine medarbeidere for å bringe evangeliet ut. Og på samme måte så bruker han oss mennesker som sine medarbeidere for å gjennomføre det profetiske programmet. Han gjør det ikke alene, men han ber oss å be driv arbeidere ut til sin høst. Så er det det som skjer. I Jesaja 49 så står det om hedninger som bærer sønnene ved barmen, og som bærer døtrene oppå skuldrene. Det er dette Arild har fått stå i. Det er Guds ord som oppfylles like for våre øyne. Og så er planen til Gud at alle jøder skal hjem. Ingen skal være igjen der ute i diasporaen, men folk og land skal igjen forenes. Det er planen til Gud. Og da fisker han dem ikke bare hjem gjennom slike som er vennlige overfor Israel, men han kommer også til å jage dem hjem gjennom de som er Israels fiender. I Jeremia 16:16 så leser vi om dette her. Etter at fiskerne har holdt på, så skal jegerne komme og jage dem fra berg og fra kløfter og fra hauger. De skal jages hjem. Det er mange jøder som lever i økonomisk trygghet i USA i dag. Men de skal ikke være i USA. De skal være i landet som Gud ga deres fedre. Så det er veldige ting vi står foran. Gud er ikke ferdig med sitt profetiske program. Han har begynt med en gjenreising av Israel, og det går på det rent nasjonale, men det som gjenstår, det er å få gjenreist hele Davids falne hytte. Det naturlige kommer først, og så det åndelige. Det er alltid prinsippet hos Gud. Du måtte fødes naturlig før du kunne fødes åndelig, før du kunne bli et Guds barn. Derfor gjør Gud noe fysisk med Israel i dag, før han ånder på dem, slik at de blir levende og reiser seg opp som en meget, meget stor hær. Og hver eneste gang jeg er i Israel, så ser jeg forandringer.
Jeg ser at det som står i kapitlet foran her i Esekiel 36-36, det går i oppfyllelse. Jeg, Herren, har bygd opp igjen det som var revet ned og plantet det landet som var ødelagt. Jeg ser at Jerusalem utvides. Det blir flere og flere innbyggere i Jerusalem. Det blir flere og flere bygninger hver eneste gang jeg kommer dit. Og når det gjelder ørkenområdene i Israel, så minker det hele tiden. Ellers i verden så øker det. Det blir mer ørken, men i Israel så blir det mindre ørken. For Herren, han planter det landet som er hans land. Så her får vi greie på hvem som er hovedgartneren. Han har vært med på gartnerarbeidet, Arild Frøytland, i Israel også. Men hovedgartneren, det er Gud selv som styrer utviklingen der nede. Slik at dette landet og dette folket blir gjenreist. Det som står igjen, og som er det viktigste, det er at de får kjenne Herren. Og i teksten jeg leste fra Esekiel 37, så står det to ganger dette uttrykket, og dere skal kjenne at jeg er Herren. Og det står over 30 ganger i profeten Esekiel. Det er flott at vi vet noe om Gud. Det er flott at mange av oss som er her har vokst opp i et land med kristendomskunnskap. Men kunnskap er ikke nok, venner. Vi må ha kjennskap. Og det evige liv, det består ikke å kunne noe om Gud. Men det evige liv, det består i å kjenne Gud og hans utsendte Jesus Kristus. Det er det frelsesunder som skal skje med Israel. Det er et utvalgt folk. De har vært utvalgt fra verdens grunnvoll ble lagt. Altså, før Gud åpenbarte seg for Abraham, så var dette folket utvalgt i Guds hjerte. Men han vil ikke bare utvelge dem, han vil frelse dem. Og skal han frelse dem, så er det ikke nok at han velger dem, men de må også velge ham. Og sånn er det for oss som er her i kveld også. Derfor er jo Israel igjen og igjen et demonstrasjonsfolk for oss alle sammen. Det var ikke uten grunn at Jesus sa, se på fikentreet. Vi må lære av Guds handlemåte med Israel. For sånn som han handler med Israel, sånn handler han egentlig med deg og meg også. Han vil ikke at vi skal være spredt, han vil at vi skal være samlet. Jeg ville samle dere som ei høne samler kyllingene under vingene sine, men dere ville ikke, står det. Men det står noe annet i Salme 110. At villig kommer ditt folk på ditt veldes dag. Der kommer de villig. De var ikke villige første gangen han var her, men andre gangen han kommer hit, så er de villige. Og Gud er en som påvirker oss. Han virker i oss både å ville og å virke til hans behag. Kongen deres har vært lenge fra dem. Han har vært borte fra dem i 2000 år omtrent. Han har vært ved Guds høyre hånd. Og i den perioden har de hovedsakelig vært et adspredt folk. Og det har gått bokstavelig oppfyllelse, det Hosea sier. I mange dager skal Israels folk sitte uten konge og fyrste. Men så sier han noe mer. Deretter skal de vende om til Herren sin Gud og David sin konge. Og bevende skal de søke ham og hans gaver i de siste dager. Jeg tror på vekkelse nede i Israel.
Jeg tror det skal skje noe veldig på den åndelige fronten. Ikke bare på den fysiske fronten, at det vokser opp i ørkenen, og at Jerusalem utvides som by. Det skal skje noe innvendig. Gud skal ta ut harde steinhjerter og bytte det om med myke kjødhjerter. Han skal åpenbare seg for dem. Han skal stige opp som morgenstjernen i deres hjerter. Og da bruker Gud forskjellige midler. Og det kommer til å bli en vanskelig situasjon. De har vært i mange vanskelige situasjoner. De har vært gjennom mange trengsler, dette folket. Derfor har vi jo en bønn i Bibelen hvor det står, Herre, forløs Israel fra alle deres trengsler. Også når de opplever endetidstrengselen, så skal Herren forløse dem. Og så står det i min Bibel, da skal de søke Herren med alvor. Dommene går over jorden. Det står blant annet at når de to vitner har blitt ferdig med sitt virke i Jerusalem, så kommer det et voldsomt jordskjelv. 7000 mennesker omkommer, står det. Men det er folk som gir himmelens Gud ære. Det blir vekkelse. I går var det jordskjelv over Israel. Sent på kvelden så sendte kona mi melding. Hun hadde lest Ynet i går kveld. De kunne merke det over hele Israel. Det var jordskjelv. Det kommer jordskjelv når Jesus setter føttene på Oljeberget. Det er veldige ting som skal komme over verden i avslutningstiden. Og i hast så skal Guds ord bringes ut til dette folket og til alle folk. Og så skal enden komme, står det. Herren skal legge sin ånd på 12000 vitner fra hver av Israels 12 stammer. De skal sendes ut som ildvitner i avslutningstiden. Og han skal reise opp Moses og Elias som har vært her før. De skal gjøre comeback. De skal virke i en like lang periode som deres mester virket. Og de skal dø som deres mester. Men etter 3,5 dager så skal det komme livsånd i dem igjen. Jeg skal si at det skal skje tegn. Det skal skje under. Og hensikten med alt dette, det er at Gud, han vil vekke sitt folk. Han har utvalgt dem. Han vil frelse dem. Og han vil bruke dem som sine vitner i den kommende verden. Så de blir ikke bare et frelst folk, men de blir et åndsfylt folk. Når de ser opp til Jesus, så faller nådens og bønnens ånd over Israel. Og så skal de forbli et kongerike for Gud, et presteskap, som de fikk høre ved Sinai en dag. Det skal bli en virkelighet. Men det ble ikke gjennom Sinai at de ble dette her, men det blir ved Sion, når de står på Sion og nyter kraften fra Golgata. Det er da de kommer i den posisjon Gud vil ha dem. Jeg skal si at det blir annerledes i verden. Hedningene skal gripe fatt i en jødemanns kappeflik og si, vi vil gå med dere, for vi skjønner at Gud er med dere. Det skal bli en meget, meget stor hær, og den største innhøsting i historien for Guds rike kommer til å finne sted. Det vi opplever i dag, det er en førstegrøde som samles inn. Men tenk når alle konger faller ned for Jesus, da, og alle hedninger vil tjene ham. Det er når Israel har kommet på den plass Gud vil ha dem. Amen. Herre, jeg priser deg. Du er gjenreisingens Gud. Du har tegnet dette folket i begge dine hender. Du har ikke forlatt dem, du har ikke glemt dem, men du vil gjøre et storverk iblant dem. Og det skal bli et vitnesbyrd for hele verden. Det skal bli som liv av døde. Jeg priser deg og lover deg. Takk at gjennom deres forkastelse så fikk vi høre evangeliet. Men gjennom deres antagelse
så skal hele skaperverket få nyte godt av at Israel er et frelst folk, og at du, Jesus, du har dette navnet Yeshua, fordi du har frelst dem fra alle deres synder. Amen.